Takk, president. I dag det ett år siden WHO erklært global helsekrise, pandemi. Og i morgen det ett år siden Norge stengte ned og innførte de mest inngripende tiltakene siden krigen. Og det var drøye to uker siden sist vi vedtok nye økonomiske tiltak som følge av pandemien. Ja, det her viruset fortsetter å gi oss overraskelser, president. Nye mutantvarianter, særlig smittsomheten og utbredelsen av den brittiske mutanten, gir økt sykelighet og nye utfordringer. Og det forlenges også den krevende perioden med strenge inngripende smitteverntiltak, som mange hadde håpet snart skulle være over. I dag ble det meldt om 685 nye smittetilfeller. Antallet helt eller delvis ledige arbeidssøkere over 200.000, 115.000 er helt ledige. Det er veldig høye tall, og bak tallene er det mennesker som er i en svært vanskelig situasjon. Og som statsministeren redegjør for på mandag, kan det komme ytterligere inngripende nasjonale tiltak dersom man lokalt ikke lykkes med å få smittetallene ned. Alt dette gjør at de nye utvidede økonomiske tiltakene vi behandler i dag, og som skal gjelde allerede fra mandagen, vil bety mye for veldig mange. Lønnstilskudd ut juni til virksomheter som tar egne permitterte ansatte tilbake i arbeid, vil avhjelpe situasjonen i bransjer som sliter tungt nå, som varehandel, reiseliv og servering. Ordningen vil gi en høyere støtte permittert som tas tilbake og være mer fleksibel. Vilkåret for å bli omfattet av den nye lønnsstøtteordningen utvides til å gjelde dem som var permittert 15. januar. Dette blir viktige bidrag for å øke etterspørselen etter arbeidskraft, for å få folk raskere tilbake i jobb, og dermed hindre at ledigheten biter seg fast på et høyt nivå. Og ikke minst for å forberede oss på veien ut av krisen. Gjennom å gi folk anledning til å få kompetansepåfyll på egen arbeidsplass, og være med og bidra til nødvendig omstilling. Og forberede bedrifter og ansatte på et mer normalt aktivitetsnivå. Utvidelse av rammer for bioordninger i regi av fylkeskommunen med 100 millioner kroner understøtter disse grepene. For Høyre og regjeringspartiene har det vært viktig å forsikre alle om at vi skal ha økonomiske tiltak så lenge krisen varer. At vi hele veien skal gjøre det som krisen krever av oss for å bidra til å gi folk trygghet for egen og familiens økonomi og for jobbene. Utsiktene for gjenåpning av samfunnet og normalisering av arbeidslivet er usikker. Selv om vi ser lyset i tunnelen, vet vi fortsatt ikke hvor lang resten av den tunnelen er. Derfor er det viktig at regjeringen gjør vurderinger av behov for forlenging og tilpassing av lønnsstøtteordninger og kommer tilbake til Stortinget ved behov.